Midt på dagen. Hjertelig, hjertelig velkommen til nok en ny dag her is fra Studio Mjøndalen, her i Norge, her i verden. Og vi bare ønsker dere Guds velsignelse over denne dagen. Det 23. juni, og det sankthansaften. Det mange som skal feire sankthansaften. Skal du feire sankthansaften, Pernille? Ja, vet du hva? Det sankthansaften I dag. Det jo herlig. Jeg får feire litt hjemme da. Jeg har egentlig veldig sterke minner fra barndommen, og da var vi alltid på båttur på sankthansaften. Ja, det var vi også. Ja, det jo veldig koselig, og så det jo siste skoledag I dag for alle barna I hvert fall, på Østlandet og I Bærum. Så nå det mange som får sommerferie, kanskje av de voksne også, så det må vi jo feire litt her I dag. Klart vi må det. Og sankthansaften, jeg vet ikke om det var en fridag før, men jeg også har liksom minner av at det nesten alltid falt på en helg, og det var bålbrenning og båtkjøring. Ja. Men det ikke sikkert, altså det kan hende jeg blander, for det jo ikke en fridag I norske kalender. Nei, det jo egentlig ikke det, men har man kanskje gjort noe på kveldstid da. Ja. Men jeg skal ta denne feiringen litt tilbake som voksen, kjenner jeg. Og gjøre noe hyggelig I kveld. Veldig bra. Vi skal grille, og vi skal I tillegg så skal vi flette sånne kranser. Så jeg har kjøpt inn blomster Oi. Og ståltråd, og gjøre det litt sånn... Åh, det så fint, ja. Det har jeg lyst til å ja, sånn ta det med svensk. I morgen. Ja. ja, apropos I morgen, det skal vi også komme tilbake til. Men litt sånn svensk stil, der jo det som litt rart. Sommer. Ja. Ja. Det den største feiringen I Sverige, kan du tro det? Ja, det det, og det altså, synes jeg en fin feiring. Det en fin feiring, ja. Men den overgår jo nesten jula og påsken og pinsen. Oi. Fordi det jo alltid, butikken jo alltid åpne, sånn som det ikke I Norge. Mm. Der, vi har jo søndags stengt, og takk Helligånd og Gud og Jesus for det, altså. Det må jeg bare si, for det så nydelig å holde hviledagen hellig. Ja, amen. Ikke bare med at den en hviledag, men også at den hellig og ren, og at da skal vi søke Herren, vi skal gå I Guds hus. Det skal vi gjøre. Det var en lang intro. Så har vi jo noen gjester I dag også. Det har vi jo, vi har jo ikke noe program uten gjester. Nei, vi kunne det jo kanskje fylt et program, noen, du og jeg, med ulike temaer. Det tror jeg vi kunne hatt. Da hadde det blitt en podcast med Pernille og Liv. Ja. Det tror jeg kunne blitt veldig heftig, egentlig. Det får du komme tilbake til neste år. Ja, ja det får skje en annen gang. Det får skje en annen gang. Men Pernille, hvem det du har vært så heldig å få med deg I dag? Ja, I dag så har jeg intervjuet Carla fra Live, fra UK, fra London. Hun lovsangsartist og skriver egne sanger I bandet Hope Jean. Så det blir internasjonale gjester I dag, og så har vi Karen Therese Solberg, som har vært I studio her og gjort et opptak på morgenen. Og hun også glad I sang og synger litt underveis I intervjuet, så det herlig. Hvem det du har med deg I dag, Liv? Ja, altså jeg fikk et hot tips av en som tidligere TV-sjef her, Alf Henning. Han sa at vi må veldig gjerne ha med David Østby. Og det en kjent og kjær mann og pastor for mange av dere. David Østby, han har hatt sitt tilholdssted de siste 20 årene av sitt pastorliv, pastorvirke, så har han hatt I Philadelphia I Oslo. Og utover det så skal han fortelle om sin nyeste bok. Han har gitt ut 20 bøker. Altså, dette var flotte saker. Og så I tillegg så skal jeg få promotere en konferanse med vår alles kjære Remi André Hornes. Han ble frelst for en 10 års tid siden. Gud har reist han opp som en herrens tjener I en alder av 37 år. Så står han på muren og forkynner og kaster ut djevler og dæmoner og priser Herren og himlenes Gud. Så dette heftig, og han kommer til oss I Møllergata 28, I Studio 28, I august, så det gleder vi oss stort til. Det blir bra. Men vi har jo også, du har jo plukket ut et quizspørsmål for oss, Pernille. Ja, vi skal selvfølgelig ha en bibelquiz, det elsker jeg. Og dagens spørsmål hva lovte Zacchaeus å gi til de fattige? Etter at han møtte Jesus. Så har du svaret på det, så kan du sende en sms til 2210 med kodeord MPD, svaret ditt og navn og adresse, så du med I trekningen av en veldig heftig bok som her, og den heter Farlige bønner. Å følge Jesus var aldri ment å være uten risiko.
Så det, den kjenner jeg, den veldig nysgjerrig på. Den skal jeg lese litt om etterpå her, så skal jeg gi dere en oppdatering, men den ser veldig bra ut. Ja, og denne boken leser jo bønneleder Svein, så Lidseth, så den, og han tror jeg ber veldig farlige bønner. Ja, absolutt. Men, og den skrevet av en forfatter som heter Craig Groeschel, og det en grunnlegger av og hovedpastor for den innovative flerstedskirken Life Church. Han også forfatter, podcastvert og en velrenommert internasjonal forkynner, særlig for ledere gjennom Global Leadership Network. Det også han som står bak Bibelappen YouVersion. Flott! Craig og hans kone Amy har 6 barn og flere barnbarn og bor i Edmond, Oklahoma, i staten altså. Craig har tidligere skrevet Den kristne ateisten. Det en bok som utgitt på Hermon, og boken Du kan vinne kampen i ditt sinn også ligger på Hermon. Jeg tror også vi har flere av de i webshoppen til Visjon Norge. En herlig bok det altså. Ikke for lang. Cirka... Ja, se der ja. Be en farlig bønn hver dag. Cirka Amen. 100... Å, ja, ja, ja. Denne tror jeg skal skaffe meg. Cirka 170 sider. Halleluja. Jeg ber farlige bønner i bilen på vei til Visjon Norge. Så det... Den her trenger vi. Ja, amen. Ja, men da lurer jeg på om vi spiller vår første sang, ja, og så snakkes vi litt videre etterpå. Hjertelig takk for at dere følger oss. Sett dere tilbake, nyter dere med en kopp kaffe eller en lunsj, og ja, kos dere og nyt dagen sammen med oss. Da spiller vi Another in the Fire med Hillsong United. Vær så god. Ja, det var Another in the Fire, det med herlige Hillsong United. Da har jeg den glede og ære av å ønske velkommen til dagens første gjest. Hjertelig velkommen til deg, Remi André Hornes. Tusen takk. Flott, og takk for sist, må jeg vel si. Ja, takk i like måte. Du, Remi André Hornes, du har jo som kjent et sterkt vitnesbyrd om hva Jesus har gjort i ditt liv, men for våre nye lyttere og seere, kan du ikke ta en liten, et lite vitnesbyrd på sparket? Hva skjedde? Hvordan møtte du Jesus? Ja, altså jeg har jo en bakgrunn med rusmisbruk og okkultisme, og hadde ikke noe kristendomskunnskap i oppveksten. Og midt i dette dype mørket som jeg befant meg i, så åpenbart Jesus jeg, og etter hvert så la jeg meg inn på et kristent rehabiliteringssenter, og der fikk jeg dette forløsende møte med Jesus, hvor jeg ble født på ny, og hvor jeg ble satt i frihet fra den gamle livsstilen, og løst fra okkultismen og alle konsekvensene av disse livsstilene mine, altså med rusmisbruk og okkultisme. Så Herren har gitt meg et helt nytt liv og ja, satt meg i frihet fra de lenker og de bånd som bandt meg fra gammelt av. Og i dag så er jeg en nyskapning i Jesus Kristus og får lov til å reise rundt i store deler av Norge og internasjonalt og proklamere de gode nyhetene om hva Jesus har gjort for oss på Golgata og at han lever og møter mennesker i dag. Ja, og det det som så herlig. Det ingen tvil om at Gud har møtt deg og har gjort et stort verk i ditt liv. Aller først før vi går til sommerkonferanser som vi skal snakke om og litt høstkonferanser, så hva menes med eller hva mener du når du sier ordet okkultisme for noen som kan være ukjente med det begrepet? Ja, altså ordet okkult betyr egentlig skjult kunnskap. Men okkultisme er da blitt en felles benevnelse for åndelige utøvelser og praksiser som da, hvor man da kommer i kontakt med åndsmakter eller åndskrefter som ikke av det gode. Så det veldig sånn kort fortalt hva okkultisme for noe. Mm. Og disse åndskreftene, kan du gi noen eksempler på de? Ja, altså, det jo et vitt spekter av slike krefter, men for eksempel hvis du reiser til Afrika, eller hvis du reiser til India eller Asia for så vidt, så vil du
fort legger merke til disse kreftene, og grunnen til at jeg tar disse plassene som eksempler, det fordi at det deres hedenskap er direkte involvert med demoniske krefter. Du har for eksempel masse heksedoktorer, du har masse trollmenn og lignende praksiser, og hinduismen er jo faktisk også en religion som hvor mennesker da kommer i direkte kontakt med slike åndsvesener. Så, Men hva med Norgesland da? Finns det noe okkultisme her å snakke om? Ja, det finns massevis av det her også, dessverre. Man tenker jo gjerne at Norge er blitt et sekulært land, og det er jo sant. Men det er jo også blitt et veldig sånn multireligiøst land, hvor all religionsutøvelse og alle åndsutøvelser er akseptabelt, unntagen troen på Jesus. Det er jo fy. Men forutenom det så er jo Norge et sånt flerkulturelt eller multireligiøst samfunn, og det er masse okkultisme og også satanisme faktisk i Norge. Så vi skal ikke være blinde for det, men på tross av det så løfter vi opp navnet Jesus, og det det som så fint, og du har vært med oss før på ulike konferanser, både her på Gjestegården til Visjon Norge og også i Studio 28 for Visjon Norge, og du skal være med oss igjen, jeg må jo bare promotere det, for det jo en spikret avtale nå, fra torsdag til søndag 23. august til og med 27. august, så kommer du, Remi André, med team til Studio 28 i Oslo, og det gleder vi oss veldig til. Og da tror vi at med hjelp av andre medarbeidere så skal vi dele ut flyers på gata, og vi skal få masse ufrelste inn i studio der. Så det bare proklamerer vi seier i Jesu navn over Oslo by. Men det var ikke dette vi skulle egentlig snakke om nå. Remi André, dere har også en fantastisk sommerkonferanse som dere går i møte nå snart. Fortell om denne. Ja, altså den skal være her i Kristiansand, 10 minutter ut av byen, på et sted som heter Sygna Kultursenter. Og den går av stabelen 3. august og varer til og med 6. august, så det da fra torsdag til søndag. Og vi har store forventninger til hva Herren vil gjøre der. I fjor så opplevde vi at mennesker tok imot Jesus. Mennesker ble døpt i vann i elven rett nedenfor, og flere ble åndsdøpte. Det var mange sterke helbredelser og også enkelte befrielser som fant sted. Men det aller sterkeste for mitt vedkommende, det må sies å være, vi hadde et par møter hvor Guds ånd kom ned på en måte som jeg må si er sjeldent i våre dager. Og i løpet av mitt kristne liv så kan jeg telle på en hånd hvor mange ganger jeg har opplevd noe lignende. Altså vi snakker om at Guds ånd kommer ned på en slik måte og møter store deler av forsamlingen på en slik måte at folk bare ligger på kne, Og gråter med stønn og med sukk som ikke kan rommes i ord. Og dette jo bibelsk da, for det jo beskrevet i Romerbrevet 8 og vers 26, at den hellige ånd går i forbønn gjennom oss med sukk og stønn som ikke kan rommes i ord. Og noen ganger når den hellige ånd utøses gjennom forkynnelse og lovsang, så kommer den hellige ånd over mennesker på en slik måte at du klarer ikke å formere ord. Det bare er gråt og sukk og stønn. For dypet i Gud kaller på dypet i mennesket. Og det er noe som vi trenger i dag, at himmelen kysser jorden, for å si det på en litt sånn romantisk måte. Så vi tror at sånne ting skal skje i år også. Vi tror at det skal bli enda sterkere i år enn det var i fjor. Veldig ofte så, eller på våre konferanser og sånn, så samles det mennesker som hungrer etter Gud, hungrer etter Guds ord og har en tørst og
en lengsel etter å få erfare Gud og få erfare hans nærvær og hans kraft og hans godhet. Så det pleier å være en god grobunn for at Herren kan slippe til å gjøre sitt verk. Så herlig å høre, og det blir jo ikke sendt på TV noe av dette, Remi, men får dere streamet det, eller det bare sånn, kom og bli møtt av Jesus og den hellige ånd? Altså, det vil bli streamet, og det vil bli sendt direkte på YouTube, men vi anbefaler jo folk å komme, for jeg tror de fleste er klar over at det er salig å få med seg et møte og kjenne på åndens nærvær gjennom TV. Men det kan jo ikke sammenlignes med det å være til stede når Gud gjør noe, og liksom dele dette sammen med de andre hellige. Så det vil jo være å anbefale å komme og fysisk delta og få oppleve Gud og det han gjør. Kjempeflott. Men du rundt forbi og preker både i innland og utland, Remi. Finland vet jeg du har vært, og kanskje også andre, Sverige, Polen, ja. Jeg vet ikke. Overdriver jeg nå? Nei, det stemmer. Jeg har vært veldig nylig både i Sverige, Finland og Polen. Jeg var faktisk i Polen nå forrige helg, og Det var helt fantastisk. Jeg ble rørt bare jeg nevner det, for det at Jesus, han er jo alle steders nærværende, og der hvor det er en tørst, og der hvor det er en lengsel, der åpenbarer han seg. Og ja, det var utallige mennesker som ble møtt av Jesus og ble satt i frihet. Og på det ene møtet, så jeg tror jeg kan si at jeg aldri sett så mange mennesker bli løst fra demonisk undertrykkelse på det ene møtet vi hadde. Det var helt, helt ekstremt å se hva Jesus gjorde. Det var apostles gjerninger i dag. Og det som Remi André, det er jo mange som forkynner Guds ord. Hva tror du, altså man skal kanskje ikke spekulere i det, men hva tenker du er årsaken til at det er så mange som blir løst og satt ut i frihet? At det er mange som blir løst og satt i frihet? Ja, fra demoner, fra... Ja, nei, også, dette er jo en bibelsk greie da. Men mye av grunnen til at ikke dette er så utbredt og vanlig i de fleste kirkesammenhenger i Norge i vår tid, det er jo fordi at man har hatt visse typer læresetninger hvor man tenker at dersom du er blitt født på ny og tatt imot Jesus og sånne ting, og den hellige ånd bor i deg, så kan du ikke ha demoner og sånne ting. Så det er jo en av de vanligste grunnene til at, ja, at i veldig mange sammenhenger her i vårt eget land, så ser man ikke dette så mye. Men som jeg har nevnt tidligere, så samstemmer ikke dette med virkeligheten da. Nei. Og det er slik at det kan være dype sår fra vår forhistorie, som gjør at fienden da har et fest i vårt liv, selv om vi er født på ny, og selv om vi er døpt i vann og har tatt imot den hellige ånd. Men når de sårene blir lekt, og fienden blir avslørt, da må fienden fly. Så, men nå lever vi i en tid hvor dette kommer til å bli mer og mer vanlig. Det at Gud kommer til å gjenopprette sitt evangelium og kraften som attesterte forkynnelsen i den første menigheten. Så selv i Norge og Sverige og våre nordiske land og Europa for øvrig, så vil dette bli mer og mer vanlig i den siste tid. Og jeg sier ofte i mine taler når jeg er rundt omkring i Norge og i utlandet, at den siste konfrontasjonen mellom Guds forsamling og mørkets makter vil ikke være på det teologiske plan, men det vil være, altså, hvem er det som er i besittelse av størst kraft? Og Paulus sa jo det i 1. Kor 4:20, at Guds rike består ikke i å spise, i å drikke, men i Guds kraft. Amen. Amen. Amen.
Jeg kunne hørt i timesvis på deg, og det skal jeg vel snart gjøre også. Vi skal følge deg i august hvertfall. Men du, Remi, det noe som pågår nå i disse dager, i juni og i juli? Hvis vi går til hjemmesiden din, degamlestier.com, hvis det noen som har lyst til å følge med på det Remi André med team står i og går i, tilbake til de gamle stier der altså, de gamle-stier.com, så får vi opp den på skjermen her nå, og da ser vi at det skjer litt av hvert. Hva rett forestående nå, Remi? Ja, nå når jeg avslutter denne hyggelige samtalen med deg, så bærer det av gårde til Kragerø, hvor jeg skal ha møter gjennom hele helgen. Neste helg så skal jeg delta på sommersterne til Storstua, og så skal jeg bare hjem et par dager, og så reiser vi til Sunnmøre, hvor vi skal være med på et sommersterne der. Og så når vi da kommer tilbake fra det sommerstemne, så skal jeg være med på Kristent Sionistsenter sitt sommerstemne, som jeg tror Vision Norge også reklamerer for i Porsgrunn. Så nå det en veldig hektisk periode, men det liker vi, for det så herlig når mennesker møter Jesus på forskjellige måter. Ja, og det akkurat det. Så det jo det man lengter etter, frihet for sin egen del og for sine søstre og sine brødre. Og også selvfølgelig for de ufrelste å møte Jesus og få et sterkt møte med ham. Det noe du har lyst til å si på tampen, kjære Remi André Hornes? Ja, når det gjelder den konferansen som du nevnte, som vi skal ha bort i Oslo i slutten av august, det jo 3 uker etter konferansen i Kristiansand. Så hvis noen ser på, og hvis noen bor på Østlandet og har et hjerte for evangelisering og vekkelsesmøter, så må de ta kontakt med oss. Og da kan de gå inn på vår hjemmeside, og der ligger det en e-postadresse som dere kan komme i kontakt med oss. For vi ønsker at så mange som mulig skal være med og delta de dagene der. Vi ønsker virkelig at evangeliets kraft skal få lov til å berøre Oslo, og at også kristne skal bli løst, vekket opp fra lunkenhet og likegyldighet og bli satt i brann, og virkelig begynne å leve dette Kristuslivet. For dette er ikke for bare enkelt av oss, men det er noe som Gud har tilgjengelig gjort for hele sin forsamling. Så derfor er det vi kristne trenger vekkelse, sånn at vi blir satt i brann og begynner virkelig å leve for Jesus og ikke for oss selv. Så hvis det troende i Oslo eller distriktet omkring eller på Østlandet generelt sett som bare kjenner at yes, dette har jeg lyst til å være med på, så ta kontakt med oss og bli med når vi skal til Oslo og ha en utadrettet kampanje der. Herlig, og for dere som bor i Kragerø og Telemark og omegn der sånn, så det også som sagt en konferanse som pågår nå fra ja, i dag allerede til og med 25. Stemmer det? Ja, til og med søndag. Ja, så her det mye som skjer, og Remi André mye ute og reiser, så ta kontakt på hjemmestia hans, ligger det en e-mailadresse, men altså jeg gjentar de-gamle-stier.com. Gå inn og følg med og be for denne mannen, hans familie og hans team, og bli med til Oslo i august. Vi kommer helt sikkert å komme tilbake til det. Tusen hjertelig takk, Remi André, for at du var med oss her på Midt på dagen i dag, og Guds velsignelse over deg og Kragerø. Så kommer vi tilbake til deg i august. Takk skal du ha. Takk for det, Liv. Takk for det. Og like måte. Gud velsigne deg. Takk for det. Nydelig å høre der, og da slår vi an tonen med en sang fra Newsboys som heter We Believe. Vær så god, kos deg med denne. Velkommen til lovsangsfest lørdag 24. juni i Studio 28, Oslo. Vi lovsynger Herren vår, Jesus Kristus fra Nazaret, og river til oss himlenes rike. Hjertelig velkommen skal du være. Det kommer lovsangsartister fra fjern og nær. Først ut dyktige sangere og musikere fra bandene Worship og Vennegjengen. Dette folk som brenner for Jesus og som lengter etter å nå ut med evangeliet gjennom lovsangen.
Deretter kommer Torunn Kristelle Pimpernell Nevdal. En rutinert lovsanger og låtskriver som også vant til å lede folk inn i Guds nærvær. Billetter fås kjøpt på check-in. Logg inn og søk på Lovsangsfest eller scan QR-koden. Vi ses på Lovsangsfest i Studio 28, lørdag 24. juni klokken 21. Ja, der var promofilmen vår. Var ikke den fin, dere? Altså, dere må komme på denne Lovsangsfesten som vi holder i Møllergata 28 i morgen på lørdag, og det jo da vi ferdig med sankthansfeiringen, og i tillegg så det jo en sterk salvelse over det bygget. Det jo Maranata-bygget, Maranata-tempel, eller hva folk kaller det, for det var jo vekkelse der for 30-40 år, så mange som er frelst, og det tror vi på igjen. Pernille, du skal være med. Ja, vi gjør det. Jeg skal være med, og jeg vil bare si til dere der hjemme, dere må bare komme på det her. Det finnes ikke noe bedre måte å bruke lørdagskvelden enn å prise Gud. Og sist jeg var inne i Studio 28, så kjente jeg bare på en sånn sterkt gudsnærvær. Så det en spesiell salvelse der, og vi skal bare bli fylt av den hellige ånd, vi skal fryde oss, vi skal ha det gøy sammen. Så jeg håper mange melder seg på og kommer på dette her, og jeg gleder meg til å se dere der hjemme. Ja, og dere vet jo at dere til og med får en liten gave. Men ja. Meld dere på finncheckin.no. C-H-E-C-K. Checkin.no. Finn den hjemmesiden. Og så går dere inn, og så i søkefeltet der sånn, så kan dere søke på lovsangsfest, og da kommer det opp, og så kommer det opp en grønn startpåmelding, står det der. Så koster det 200 kroner for billetten, og det jo det samme som en kinobillett. Og det mange billetter igjen, så det bare å komme, og ja, dere googler jo andre ting, og går på nettet på andre ting, så gjør det her. Bli med oss. Og dette sang og musikk for alle aldre. Så ingen for unge, og ingen for gamle for den musikken som der. Den favner hele spektret. Så dette gjør vi for å ære vår Gud. Det blir så bra å komme og være sammen med oss, bli kjent med oss, og så skal vi prise Gud sammen. Så det blir fantastisk. Det gjør det. Altså, jeg lurer på om vi skal også snakke litt om quizen vår, ja. Skal vi gjøre det? Ja, det kan vi gjøre. Dag handler det om Zacchaeus. Ja, spørsmålet hva lovte Zacchaeus å gi til de fattige etter at han møtte Jesus? Og han ble jo ikke den samme etter at han møtte Jesus. Det var to forskjellige Zacchaeuser, fordi når du møter Jesus så blir du forandret, og det ble også han. Så har du svaret på spørsmålet, så kan du sende sms til 2210 med kodord MPD, svaret og navn og adresse, så du med i trekningen av boken som vi viste fram i stad, Farlige bønner. Så vi trenger å få kraft i bønnelivet vårt, fordi det kraft i bønn. Så det sterkt. Amen, Pernille. Og den neste sangen har du valgt ut for oss. Fortell om den. Planet Shaker. Skal vi se. Det Planet Shakers. I Came For You, den? Ja. Ja, vet du hva? Jeg elsker den sangen. Da jeg begynte å synge denne sangen her hjemme, så ble jeg veldig fylt av en hellig ånd i mitt eget soverom, holdt jeg på å si. Den veldig sterk, og den handler om den hellige ånd. Så nå skal vi spille den. Kos deg med den. Da vi klare i studio med vår neste gjest, som med oss live fra England over video. So, welcome Carla from England, from London, and from the worship band Hope Jean. We're so happy to have you with us today. Thank you so much, Pernille. It's such a pleasure to be with you today. Thank you for having me. Sure, it's really exciting to have a guest from another country. That's such a blessing. So, Carla, I met you in Ålesund, Norway, because you are a singer and songwriter in the worship band Hope Jean. And we're going to talk more about that later. But tell us about your life in England and where do you live? So I live just southeast of London. Most people understand England and kind of like its big city, London. So not too far from there. I've lived here for most of my life. I'm actually originally from Cape Town, South Africa, along with the other band member who happens to be my sister, Shara, in Hope Jean. We've been living here our whole lives. Besides doing worship, we've grown up in the church. Our parents were missionaries. We came here
through the call of God, and they planted a church here 20 plus years ago. So I spent so much of my time being in church. I love the Lord. I love his worship. I love his people. And really, that's been a big part of my life in whichever capacities I've been working in. So I've worked in education. I still work in education outside of what I do with our worship band and with our band and singing and songwriting and doing music. So that's a little bit of what I do. And I live in a tiny village called Twyford, just outside London, with my husband, and we've been married for 2 years, so I still like to think of us as newlyweds. Wow, that's amazing to hear. Congratulations on your wedding. Thank you. And I'm just going to translate a little bit in Norwegian. Ja, så Carla forteller oss her at hun bor i rett utenfor London. Hun har vokst opp med en misjonærfamilie, kommer opprinnelig fra Cape Town, og hun nygift for 2 år siden, og hun elsker lovsang. Det å synge til Gud, så det fantastisk. Okay, so how was it like for you to be in Norway? Tell us about that. I love Norway. When people ask me where's my favorite place in the world that isn't home or with my family, I always say Norway. I've been going and visiting Norway since 2012. And through friendships and relationships that we've built even here in the UK. So I've had the privilege of being able to go back and forth for some time now and really connect with other churches. But recently, Ålesund has become a place that's also now dear to us too. It's such a beautiful, beautiful landscape. The mountains, the fjords, waterfalls, there's just nothing like it. There is such an atmosphere there that I feel so connected to. I feel such a sense of peace when I'm there. And I'm so encouraged when I have an opportunity to meet with other people who are loving the Lord and living for him in whichever capacity they're doing in Norway. So it's been a privilege for us to be able to share that time recently when I met Pernilla and Daniel and the mission that was there trying to kind of evangelize and bring the gospel of Jesus to the people of Ålesund. It was such a privilege and such a blessing to be there. Wow, thank you for sharing. It was amazing to meet you guys in Ålesund and to see you coming from England to Ålesund and blessing us with your beautiful music. So, ja, Carla forteller her at hun elsker Ålesund, hun elsker Norge, og hun har vært heldig å få lov til å connecte med folk i Ålesund, med kirker i Ålesund. Hun sier også at hun kjenner fred når hun kommer til dette stedet, og at det fantastisk å få være også i det landskapet. Så det herlig. So yeah, you are a singer and songwriter in the worship band Hope Jean. So tell us about Hope Jean. How did it start? What is the meaning behind it? That's such a great question. And it's one of the favorite questions I think we get asked as a band quite often. Hope Jean actually was birthed out of a worship team. We see ourselves as worshipers first. And we used to worship together with my father and a couple of other girls who were so a central part of the journey. And as life has gone on, they've gone on to other things. But that's kind of the place where we started. It was the starting point was in church, worshiping together. And usually we'd get inspiration from listening to the sermons or what we would be navigating through as a church community together. What I do love about our church, it's Hope Christian Center in Staines, where we all came from. Which is also just outside of London, was that we were a type of community that did life together. It wasn't just about the church on Sunday or when we would meet in a midweek meeting for the sake of it. We really did life together. We traveled the world together. We worshipped in different places together. We navigated difficult decisions, relationships together. And through that place where Jesus was the center for us, we really used what he was doing through us and through those very real life experiences to kind of birth the music that you now hear on our album, which is called Defined, and it's on Spotify. And hopefully Pernilla will share some of our songs with you today from YouTube. And that was really the kind of starting point of this band. We started from a place of real worship. And it really is an opportunity to tell the stories of what it's like to live with Jesus and experience him in the not so pretty places, in the difficult times, as well as in the really great times, because he's always been true to his word. He's always been faithful. And despite changing circumstances, because as humans, we change all the time, he shows himself strong. And our songs just give stories and life and music to that.
Wow, that's amazing to hear. And I love that the band was birthed through like true worship, like real worship to God. And we can tell, I can feel the presence of the Lord through your songs. And we are absolutely going to play them after this. Så jeg skal bare oversette litt bit i Norwegian. Ja, så Carla forteller oss her at, at dette lovsangsbandet Hope Jean, det ble født ut av ekte lovprisning til Gud, og at de som kirke fikk lov til å bare være sammen, reise verden rundt sammen, og ta del I livet sammen, ikke bare på søndager. Hun forteller at, at de ønsker å nå ut med hvordan det å leve med Jesus, også gjennom det som vanskelig, og at det på denne måten, gjennom det fellesskapet, så ble dette lovsangsbandet til, og også disse sangene. Så det fantastisk. So we are going to play two of your songs. The first one is Free Living, and the other one is called Old Habits. Can you tell us about these two songs, and what are the meaning behind it, the songs? Sure. I would be honored to, thank you. I'll talk about the song Old Habits first. It was kind of the flagship song of this body of work, our album Defined. Old Habits was a song that really I felt was kind of meant to be a very transparent and honest conversation about what it's like when we're striving towards trying to be more like Christ. And we've been on this journey and we know what he's called us to be like. But that old habits, the things that get us into kind of places that we wish that we weren't doing, the Bible talks about how it is that I find myself doing the things I ought not to do and struggle to do the things that I do. The Apostle Paul talks a lot about that. And this song, I feel, really kind of embodies that journey, what it means every single day to strive towards what God has called us to be. And that doesn't have to be something always extreme. And there are extreme examples that I'm sure many of us can identify with. But there's also, you know, trying to make sure that we've got faith perspective in the face of challenge. The world can be a dark and a daunting place, but the truth of God's word, are we going to allow that to frame how we choose to move forward and how we choose to invite him into those spaces when things don't always seem positive, but to look through it through the lenses of faith is a new habit that I want to acquire. And this song talks about how it is that it's a new day. I have to put on the armor of God every day. I have to make a conscious, intentional decision to choose Jesus rather than slip into old habits and do things and behave in ways that do not glorify him. So that's what that song is about. The second song, Free Living, is really close to my heart as well. I actually wrote the song a long, long time ago, and yet even hearing it now, I think it still is so relevant. And the reason being is because it talks about, you know, life can feel kind of really tricky many times, and I feel there are things where, you know, we feel we're trying to walk a fine line, trying to walk a life of holiness, trying to walk a life of godliness, but it's a narrow path and it's not easy. But what we find is that if we choose to surrender ourselves and choose to surround what we do in the love of what Christ is and what he's done for us through his sacrifice through Jesus, he's given us the right to live free. We are free from sin. We're not held and bound by the sin of this world and the brokenness of this world. He's given us a way out. He's given us an opportunity. That means we're never going to be perfect. It's not going to be by my works, but he's given me the opportunity to be free. And this song really celebrates how, because of what Christ has done, I can live freely and in happiness and in liberation for all that he's done for me. Thank you. That is absolutely great to hear, and such a deep meaning behind both of the songs. I love that. And I'm going to just say it quickly in Norwegian. Carla forteller her at sangen Old Habits, den handler om at vi prøver hver dag å være mer lik Jesus, og vi legger fra oss de gamle vanene. Vi strekker oss etter det som Jesus har for oss, men noen ganger så blir vi, kan vi liksom se at vi gjør de tingene vi ikke vil. Men den handler om at vi skal ha tro I vanskelige situasjoner, og at vi skal se fremover og ta på Guds fulle rustning, og at vi skal strekke oss etter det Jesus har for oss, og vi legger bort de gamle vanene. Så det veldig sterkt. Og så har vi sangen Free Living. Den handler om at vi skal holde oss på den smale sti. Vi velger å overgi oss til Jesus, Jesus kjærlighet, og han har gitt oss retten til å være fri, for det frihet I navnet Jesus. Amen. Så... tell us about your church, Hope Christian Center. Where is this church, and how is it like? So this is the church that both my parents actually started, and we say it's my parents started it, but my sister and I, we feel very much that we partnered with them
A lot of people who grow up in churches or have parents that are pastors, it can feel like they were, you know, they had to be there because, you know, this is their parents. But it became something that my sister and I both felt this is where we belong. So we partnered with my parents, and that was a privilege for us. And we didn't, there were definitely times growing up, it's not easy growing up in church, especially when you have a family that's in ministry. Life looks very different to you, to many other people's lives and that sort of thing. And what we loved about it is the fact that this church is such a community-based church. I've recently, just since getting married after lockdown, my husband and I are fellowshipping somewhere else. We have a really great relationship still with that church, and we frequently visit there. But that was really the birthplace of Hope Jean, out of this church called Hope Christian Center, that's just outside of London. So I've loved this church in the sense that I think what they love to do is to do church outside of the four walls. They pursue relationship with each other. They will make sure that they are, walking through life together. They will be there feeding each other outside of a Sunday. They will be there taking their members to hospital if they need to. They will be there helping them to fix any kind of things that are going wrong, DIY at home. It's a church that loves relationship. It's the church that's built on community. And even just outside of that, they have a wonderful relationship with the local churches, which is something that I think is such a delight to know and such a privilege to see modeled, because I'm sure you imagine sometimes the churches, as much as we love the same Lord, we love the same God, we love the same Jesus, but people are complex and the unity is not always there if we're coming from different denominations or different cultural expressions of how we execute our faith. And the church that and the churches surrounding the church of Hope Christian Center are really motivated by unity. In fact, just recently we did a worship night at another church together, and this is what they tend to do, is to find ways to lift up the others because they know that they are connected. Even though they've got their own mission, they're drawn to a certain part of the community in the town that they all occupy. But there is such a heart of how do we build up one another? Because when one of us succeeds, then we know that the whole body of Christ succeeds and the kingdom of God advances. So Hope Christian Center is a very, very special place. I love it so much. I'm sure you get the impression you hear it. And they send out many, many people to countries that, for example, if they've studied there, they have a very vibrant youth, and many have come from all different parts of the world and have gone back to their nations and carried the deposit that they received within that place. So we feel like even though we might feel small in terms of numbers, but the reach is very far and really wide, and they love to connect with whatever God is doing in the body of Christ in the best way that they can. That's so good. And I love the fact that that it's unity and community. That's so important in a mm-hmm. church. So are you in the area? You should visit that church outside yeah, of London. I would love to come one day. But in the end, Carla. Anytime, Mila, let me know. Anytime. We would love to have you there. Love to see you there. Yeah, thank you. That would be so good. But just in the ending now, why is worship so important, and why do you love worship, and how can people get to love worship more? Why is it important in our relationship with the Lord? I think some people, have kind of got a misconception of sometimes about what worship is. Worship is not just about somebody singing or a big band that might sound really great and plays music that I can dance to and that I can really enjoy. Those are wonderful elements of worship and parts of worship that are really important to me. But worship, if we think about it scripturally and biblically, is actually in simplicity, obedience. In other words, how can I follow God's footsteps? What has he told me to do? What type of person has he designed me to be? What are the lifestyle kind of behavior patterns that he's asked me to kind of emulate, to show who he is to me? And that's the basis of the relationship that I feel kind of you see overspilling in the music and in the worship that we have on a Sunday when we gather together in our churches or communities or cell groups and home groups. Worship is such a beautiful place for me because it's such an intimate moment. When I have an opportunity to worship on my own, or whether I worship in a group or in a church, it's an opportunity to really connect directly with God. And I love that so much. He's made himself available. And if we don't
kind of take that opportunity, we end up missing out. God doesn't miss out. He's always there. But actually, in that space of intimate relationship with him and through worship, whether it's in our obedience every single day, how my heart is kind of in posture towards him, or how my speech is and how I'm conducting it. It's because it comes from a place of how much I know what Jesus has done for me. I know what he has taught me. I know that he is my friend, that every single day he speaks with me. He chooses to reside with me. What a beautiful privilege. And that is what worship really is. When we come together and we sing and we put music to songs and we put words to music, that's really an overspill of what's happening within that dynamic. And why I would encourage that, it's that means that worship is really for everybody. And whether it's you take maybe the first 10 minutes of your day, you're in your car and you have a long drive to work, or when you get those moments by yourself, be conscious and intentional to take time to acknowledge that his presence is there. Jesus and his Holy Spirit just wants to be with you. And if we take that time to speak to him, to talk to him, like I'm talking to you right now, or to sing to him, or to remind him of the promises of his word, those are the moments of intimacy where my faith and my true, genuine relationship with this very real person that is so mighty and so majestic and is so great and so supernatural and powerful has chosen to engage on that level with me is why I feel like worship should be a priority, and it is a privilege for everyone to engage in if they should so wish and desire to partake in. Wow, that's beautiful, Carla. Thank you for sharing this. And it's so important what you're saying right here, that worship is really important in our relationship with the Lord, and it really brings the presence of the Lord down to us, and that's amazing. So, I just want to say thank you so much for joining us on the show today, Carla. And thank you for having me so much. Yeah, we would love to have you again. And now we are setting on your song, Free Living. Her kommer sangen Free Living med Hope Jean. Yes. Ja, det var en fantastisk sang der fra Hope Jean, vårt kjære lovsangsband fra London, som vi så heldige å ha blitt kjent med. Så ja, vi skal høre enda en sang fra dem snart, men først så skal vi jo selvfølgelig gratulere alle der hjemme som har bryllupsdag og navnedag og alle som har noe å feire. Vi feirer med dere. Så ja, hvem det som har navnedag I dag? Det Elfrid og Eldrid. Begge navn kommer fra gammeltysk. Edel. Atal, det betyr noe annet I Oslo. Atal, det betyr likegyldig, men ok. Det kommer fra Edel. Og Frida, Elfrid, Eldrid. Og det betyr skjønnhet. Så edelhet og skjønnhet får noen herlige assosiasjoner til navnene Elfrid og Eldrid. Så hjertelige gratulasjoner til dere navnedag. Nå holdt jeg på å trykke på den her. Ja. Ja. Og bursdag, som du sa, og bryllupsdag. Bryllupsdag. Ja, halleluja. Hun, Carla, som ble intervjuet, hadde jo ikke bryllupsdag, men hun hadde vært gift I 2 år. Hun hadde vært gift I 2 år, og jeg møtte jo Carla I Ålesund, sammen med en annen herlig dame, som også I Hope Jean, og de kom med hver sin mann. Så det var to herlige, sterke par, fylt av den hellige ånden, og veldig forelsket, og hadde også med seg et barn, så det var veldig hyggelig. Åh, så koselig. Vi skal høre enda en sang av de, skal vi ikke det, Pernille? Det skal vi gjøre. Nå skal vi høre sangen som heter Old Habits, og veldig sterke betydninger og meninger bak disse sangene, som jeg forsøkte å oversette til norsk I stad, men lytt godt til teksten nå, og få med deg betydningen bak. Så her kommer Hope Jean med Old Habits. Ja, da hørte vi en nydelig sang, Old Habits av Hope Jean, og vi håper at vi får de mer til Oslo-området. De var jo med Pernille I Ålesund, Og vi ønsker de hjertelig velkommen til Oslo-området. Absolutt, de må komme til Oslo. Det må de. Mm. Flotte folk der. Vi går jo ikke glipp av muligheten til å lese et bibelvers. Vi snakket litt om det I løpet av sangen på bakrommet her, Pernille og jeg. At det å ha en god bibellesevane, det alfa og omega. Og jeg sliter litt med det noen ganger for å bekjenne. Så jeg tenkte at dette må jeg få litt dreisen på. Men uansett, det å starte dagen med et bibelvers, med bønn og lovsang selvfølgelig, men også med et bibelvers, det gjør susen altså. Det gjør virkelig susen. Så I dag så har vi plukket ut et vers fra
femte Mosebok, kapittel 31, vers 8. Og på engelsk da, Deuteronomy, femte Mosebok. Mm. Og teknikeren vår her lurte på hvorfor heter det 1, 2, 3, 4, femte Mosebok, men så har helt andre navn på engelsk. Der det Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers og Deuteronomy. Ja, du kunne det utenatt, det imponerende liv. Ja, altså, men hun har noen sånne knagger da. Mm. Exodus utvandringen, ikke sant? Ja, sant Genesis det. Starten. Wow. Leviticus prestene, presteskapet. Numbers, 4, jeg vet ikke. Slektslinje kanskje. Og 5, Deuteronomy, jeg vet ikke. Men uansett, vi leser fra 5. Mosebok, som sagt, kapittel 31, vers 8. Så jeg begynte med lesebriller, vet du. Det oi, plutselig så ble alt så tydelig. Herren, ja, dette til deg og oss. Han som drar foran deg, han skal være med deg. Han skal ikke slippe deg og ikke forlate deg. Du skal ikke frykte og ikke være motløs. Jeg leser en gang til, ja. Eller du kan ta det. Det sikkert en annen oversettelse. Ja, jeg har det på Bibelappen her. Herren, han som drar foran deg, han skal være med deg. Han skal ikke slippe deg eller forlate deg. Du skal ikke frykte og ikke være motløs. Dette synes jeg var fantastisk at du har valgt ut akkurat dette i dag, Liv. Fordi dette det vi trenger å bare klynge oss til. Vi trenger å høre dette. Fordi det sånn at motløshet, det blir kastet mot oss stadig vekk. Men vi tar det ikke imot. Vi vil ikke ha det, rett og slett. Så det veldig godt å kjenne på det, at han med deg, Herren. Herren, og det liksom ikke noe hvilket som helst. Det Herren. Herren, vår Gud. Og ja, det godt å tenke på alt det han har gjort i våre liv og i Bibelens historie. Hva han gjorde for jødene når de skulle dra ut fra landet Egypt og inn i det lovede landet. Han kløyvet vannet sånn at de kunne gå tørrskodd over, og han ga dem mat i ørkenen, og veldig mange andre mirakler og under og tegn. Han lot de også se på denne slangen, eller denne staven som ble gjort om til en slange, og så ble de befridd ut fra denne situasjonen. Så vi blir befridd ut fra så mange situasjoner. Vi blir det. Og det står overalt i salmen også at Gud vår tilflukt, og han redder oss. Og jeg ble minnet på det en gang jeg sto i noe som var veldig, veldig tøft, og jeg følte at jeg druknet. Så ble jeg minnet på det at hvis Gud kan dele Rødehavet, så kan han fri deg ut i det du står i. Ut fra det du står i. Så han mektig, Gud mektig, og han redder oss. Amen. Amen. Og med dette så går vi til en engelsk sang som heter Right Here med Jeremy Camp. Så Herren akkurat der hvor du og når du trenger han, så han bare et lite åndedrag eller sukk unna. Da vi tilbake i studio her, og jeg har fått med meg en herlig gjest, og det Karen Therese Solberg. Velkommen til deg. Takk skal du ha. Så hyggelig at du kunne komme i studio i dag. Takk for at jeg kunne komme. Og jeg har jo møtt deg under evangeliseringen i Oslo. Og jeg har lagt merke til at du veldig frimodig, du veldig aktiv innenfor evangelisering i hverdagen, der hvor du enten det på en bensinstasjon, på toget, så du absolutt et forbilde der. Så det skal vi høre mer om senere også. Men Karen, hvor det du har vokst opp? Du har jo en herlig dialekt. Ja, takk for det. Jeg opprinnelig fra Osterøy, men så havner vi Etne da med familien, men nå har jeg bodd i Holmestrand i noen år da. Mm. Trives veldig godt der og går i Philadelphia, i menigheten i Holmestrand. Mm. Ja, så herlig. Ja. Mm. Men dette med evangelisering, ja. Hvordan ble du så frimodig? Det startet vel egentlig med at jeg fikk oppleve at mennesker snakket til meg om Jesus. Og det tok en lang stund egentlig før jeg forstod liksom at Jesus var virkelig og alt det der da. Og hvor god han at han bare god. Og så, ja, så ble det litt sånn, ja. For du jo også veldig opptatt av dette med å gi til andre, det har vi jo snakket om. Ja, det var jo egentlig på møtene med Stephen George og Margaret George som har vært nå i Mjøndalen, det var vel egentlig der det startet nå sånn skikkelig igjen da, at jeg opplevde at
jeg fikk en sånn kickstart fordi at jeg har vært på masse møter. Og så var jeg fremme til forbønn, og så sa jeg, men du må tenke på andre, du må gi. Mm. Og det også med å gå ut og evangelisere, det kan være litt sånn utfordrende. Du går ut av komfortzonen din, men ja. Det liksom egentlig bare det å snakke med mennesker og vise at du bryr deg og si hei, sant? Det jo egentlig der det starter. Ja. Absolutt. Og noen ganger kan vi liksom... gjør det litt komplisert, bare snakke med naboen for eksempel, sånn, si hei og ja. Hvordan har du det, og så kan, sånn som Kjell Halltopp sier, tror du litt på Jesus og noen ganger så for jeg veldig glad i sang siden jeg var 4 år gammel så har jeg vel sunget og så jeg synger på bensinstasjoner og kebabkjøper og tog, eller ja, fortell om det, ja. Så du Du synger altså Jesus-sanger, kristne sanger, ja. til ufrelste der hvor du Fortell om dette. Ja, jeg kan jo fortelle om når vi var evangelisert i Oslo og var på vei tilbake igjen til Visjon Gjestegård, så var jeg innom en sånn kebab-shop, og så var det en dame som også kjøpte seg mat der, og hun lo masse og var veldig glad. Og kom til slutt bort og satte seg med meg, og vi hadde en god prat, og... og så jeg bare sa, jeg vet ikke om jeg sa, skal jeg synge en sang? Men så sang jeg den der Nå jeg på vei til himlens land Frelst jeg, Jesus har grepet min hånd Djevelens makt brutt, halleluja Trelldomstiden slutt Jeg blitt rik, jeg frelst med et blikk på det blødende lam Og så sa han... Så herlig stemme du har, jeg må bare si det. Takk for det. Så sa han på den kebab-kjappen, og så sa han liksom, tusen takk for en nydelig fin sang. Så jeg sa liksom, jeg synes det greit at jeg synger ja da, så hadde jeg bein opp i sofaen, fordi at det var litt sånn, vi hadde gått ganske mye. Ja. Og så sa jeg, synes du det greit at jeg har bein opp i sofaen? Altså, det jo sånn en egentlig ikke gjør. Men akkurat der og da... No stress, går helt fint liksom, og hun dame også, de var bare så positive. Og det var det vi opplevde når vi gikk rundt i Oslo, ja. At folk var så positive, og at vi fikk så mange gode samtaler, men mest på toget. Jeg opplever liksom mest på toget at jeg får de der gode samtalene, ja. Særlig med en dame som nesten ikke rakk toget, og så satte hun seg ved siden av meg, og så fikk jeg den gode samtalen med henne. Og jeg bare kjenner at det er det Gud vil. Han vil at vi skal være lys. Han vil at vi skal lyse i denne hverdagen. Det. Ja. Og det endte med, jeg husker ikke akkurat hva jeg sa, men jeg sa, du er høyt elsket, og du er verdifull, og, ja. Og du er god nok. Du kan gå til speil og si til deg selv at du er bra nok akkurat som du er. Du trenger ikke forandre noe ting. Og jeg bare så tårene begynte å renne. Mm. Og så var hun syk. Hun hadde noe så ubalans i nerven, så hun hadde problemer med å gå. Så sier jeg, vil du at jeg skal be for deg, sier jeg. Og så sier hun, ja, men du, jeg vil du skal be inni deg. Så jeg bare inni meg. Jeg bare holdt jeg hånden imot henne. Og så sang jeg den der sangen til henne. Syng en sang om legedom. Om frihet og kraft, om liv og helse fra vår Gud. Dobbelt bekken flyter fram med levende vann som bringer liv og helse. Frihet og frelse fra vår Gud. Åh, så fint. Takk for at du synger litt her i studio også. Ja, du forløser sånn... Guds rike gjennom sang på en herlig måte, ja. Det må jeg bare si. Ja. Takk for det. Det som skjedde var jo det at det satt en annen mann der også, som på en måte bare, og det var sikkert andre også, jeg sang ikke for, altså jo, jeg sang jo for henne, men jeg synger for Jesus. Ja. Det er jo, jeg gjør det for Jesus. Mm. For Jan sier jo liksom det, eller var Steven også som sa det, vi skal ikke ta oss selv så høytidelig at vi kan le litt av oss selv, liksom, og på en måte ikke sånn. Jeg må jo ha litt vishet i det en gjør, ja. Men jeg opplever at det gjør noe med folk når jeg synger, kanskje. Kanskje bare frimodigheten. Jeg sang jo også den sangen på gata til en dame som kom fra Trøndelag og så jeg snakket litt med på evangeliseringen. Så sang jeg den der... sangen som jeg fikk av Gud i 2010. Ja, fortell om den, for det nevnte du at du hadde fått en sang fra Gud. Ja,
Hvordan opplevde du dette? Ja, jeg opplevde det I 2010 når jeg gikk på bibelskole på Våle. Det ligger I, ja, hvilken kommune? Det ligger I hvert fall ikke så langt ifra Holmestrand. Og så var det siste dagen på bibelskolen. Jeg hadde hatt det litt tøft. Det var ting som skjedde i den perioden av livet mitt, som var, det var litt sånn at jeg, det var forandringer som jeg egentlig ikke ønsket, men som egentlig, det bare ble sånn. Og den dagen jeg fikk den sangen, så jeg bare sto og lagde frokost til jentene mine. Jeg har to jenter som bor I Trondheim, som voksne. Og jeg lagde frokost til de, og så kom det en tekst til meg som var «Pappa Gud, jeg er alltid nær, jeg vil aldri gå ifra deg». Det var de ordene. Ja, så nydelig. Og så skrev jeg det ned, og så kom det om igjen, og så fikk jeg refreng, og så fikk jeg hele sangen. Og akkurat på den tiden der så hadde jeg hatt halsbetennelse I 14 dager så jeg var ganske hes I stemma og så sa jeg til Gud at hva vil du jeg skal gjøre på denne avslutningen på bibelskolen for jeg ville jo absolutt gjøre noe for Gud liksom hvis han ville at jeg skulle dele noe så fikk jeg bare del sangen din Og det var sånn, ja men Gud, jeg har ikke stemme, jeg har ingen som kan spille instrument, det bare med Gud. Og så tenkte jeg på den der, jeg har tenkt I ettertid da, at han sier at han vil at vi skal gi han den lille nistepakken, og så skal han liksom få øke det. Mm. Det han som gjør det, sant? Ja. Vi starter I det små. Det viktigste at ikke vi ser for smått på det, men at vi gjør det lille da, og så vil han gjøre noe større ut av det. Mm. Og han fullfører det han har begynt med. Så da fikk jeg den sangen, og så sang jeg den på scenen foran de andre. Og det var jeg som kom bort med etterpå, så den sangen var så fint. Kan jeg få lov å sette tekst til den? Og det gjorde hun. Og I 2016 så fikk jeg den lagt ut på, eller ikke jeg da, men Gud sendte noen mennesker til meg som hjalp meg med å legger den ut på YouTube da, ferdig med musikk. Ja, ikke sant. Så den ligger ut på YouTube hvis folk har lyst til å høre den. Så flott, vet du hva? Da skal vi få spilt den neste gang jeg her, og det på tirsdag. Da skal jeg huske på det, så følg med dere seere, så skal vi få høre den sangen, men ikke akkurat I dag. Nei. Det gleder vi oss til. Så den skal jeg søke opp, absolutt. Det fantastisk å høre hvordan du bruker sang, og hvordan Gud bare har lagt sangen ned I deg, så andre kan bli berørt. Det veldig sterkt. Men sånn helt til sist. Ja. Du fikk noen ord fra Gud, nevnte du, når du var på storstua en gang. Ja, jeg skal bare si veldig kort at jeg fikk bare, det var David Auke som hadde sommerkonferanse der, han og kona, og så sa de at be til Gud om å gi et kjærlighetsgave til Gud, og så ber du han om hva du skal gi. Og så fikk jeg, lukket vi alle igjen øynene, og så fikk jeg et spesielt beløp. Og så sa jeg til Gud, men hvis jeg gir det beløpet der, da har jeg ikke råd til en natt til her. Men jeg bare kjente at jeg skulle gjøre det, og det bare en oppmuntring til alle da, at når de får noe fra Gud, liksom, at da vil han liksom, han forsørge. Så jeg gjorde det, og jeg var med en venninne på den sommerkonferansen. Hun satt ved siden av meg, og så sa hun at jeg skal betale hele oppholdet for deg. Så der fikk jeg bønnesvaret rett etter jeg hadde gitt de pengene. Så sånn kan så Gud... Så fint. Ja. Ja. Men de ordene jeg fikk, ja. Det var spesielt. Og det, vi var jo også på Stortinget, foran Stortinget og regjeringen også. Men ja, det kan jeg si denne gangen. I hvert fall så fikk jeg de ordene som er veldig viktige I denne tiden her. Da. Det våkne opp. Du som sover og inntar din plass, for Herren kommer snart. Wow, det var sterkt. Amen. Amen. Ja. Mm. Det noe vi alle kan ta til oss nå. Absolutt. Det på tide å våkne opp. Ja, det på tide. Og da tenker jeg på det med å gå ut. Mm. Gå ut og være frimodig. Mm. Og ikke tenke på at ting må være perfekt og alt det der, for det trenger ikke det. Men det at den starter liksom, de ikke små sant? Stegene. Og så bare be Gud om at han sender de rette menneskene. Ja.
alle kan møte noen. Ja, så blir det mange til sammen. Ja, det är bara egentligen det att bry sig om varandra. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Men tack för allt du har delt här idag. Du har väldigt mycket på hjärtat så vi måste höra från dig igen en annan gång. Det var väldigt väldigt fint. Så tusen tack till dig Karen Therese Solberg och så sätter vi över till nästa sång. Hjertelig velkommen til vår neste gjest, en høvding I Guds rike, en flott mann som har stått på muren I mange år. Vision Norge har også laget en dokumentar om denne mannen, en dokumentar som heter Arven. Så nå dere vel spente, tenker jeg. Og denne gangen så går stafettpinnen til deg, hjertelig velkommen David Østby. Ja, tusen takk. Det var veldig hyggelig, og jeg setter jo veldig pris på den kontakten, og jeg må jo si at mitt oppdrag for tiden jo veldig spennende, når jeg nå har gitt ut min siste bok, og har et budskap som jeg gjerne ønsker å formidle. Og David Østby, for de som ikke kjenner deg, så må du kort fortelle om din tjeneste for Herren I løpet av ditt liv. Vær så god, fortell. Ja, altså, jeg jo, du kan si, jeg fyller jo da I løpet av dette året her 88 år, og jeg har I hele mitt liv vært engasjert I evangelisk tjeneste. Jeg vokste opp I et... fint kristent hjem med foreldre som var pastorfolk og har levd mitt liv stort sett der vi har flyttet rundt til bedehus og ulike steder, så det har vært mye flytting. Og når jeg da begynte som 17 år gammel evangelist, så har livet vært en reise, en trosreise, kan jeg nesten si. Og vi har også fått lov til å være med og trene I mange menigheter, og fått lov til å ha tillitsverv I ulike forhold I pinsebevegelsen, og også I den internasjonale pinsebevegelse. Og på den måten så føler jeg meg veldig beriket, som har fått lov til å være med på alt dette. Og så har jeg en flott familie, Laila, kona mi, og vi har tre barn, som alle har familier, tre gift, med ni barnebarn og tre oldebarn. Og vi da for tiden bosatt I Oslo og har bodd her. Så vi må si at Guds nåde har vært stor, og derfor så passer veldig godt titlen på boken min, I din hånd mine tider. Ja, og flott David, og det jo denne boken som vi her for å snakke om nå. Men aller først så vil jeg jo nevne at din tid som pastor, størsteparten av den tiden har du vel tilbrakt I Philadelphia, Oslo, stemmer det? Ja, vi har I 20 år har jeg vært knyttet til Philadelphia, og det har vært I tre perioder. Og disse tre periodene har jo vært veldig interessante, og jeg har fått levd med, og kanskje noe av det aller største og beste som jeg opplevde, det var den siste perioden hvor jeg fikk lov til å stå som formann I komiteen for verdenskonferansen, Pinsevennens verdenskonferanse. Og det vakte litt oppsikt, fordi I den store pinsevekkelsen I verden, så har T.B. Barrett, som jo pinsebevegelsens grunnlegger, og som var på første pastor I Philadelphia, så har alle vært interessert I hvordan var den menigheten. Så mange kom faktisk for å se Philadelphia og møte norsk pinsebevegelse. Og vi hadde jo en fantastisk konferanse, hvor ikke bare verdens pinsevenner kom, men det ble også en enhet og en samhold I ulike pinseretninger I Norge, og dette har siden betydd veldig mye for fellesskapet vi har. Så flott å høre. En annen ting som jeg vet om deg, David, det at du har også vært pastor I ulike andre menigheter, og for en kort tid siden så brukte du en tid der hvor du
reiste rundt I disse menighetene for å se dine gamle venner der og for å takke. Jeg husker du fortalte det så fint at du gjerne ville takke for det de menneskene hadde tilført deg når du var pastor. Fortell litt om det. Ja, det var nettopp slik, og jeg kan vel si at I den forbindelsen så hadde jeg også gitt ut en andagsbok. Så jeg hadde den med meg, og jeg har jo vokst opp da, både I Mjøndalen som liten, og frem til jeg begynte på første klasse I skolen. Og så flyttet vi derfra til Porsgrunn. Der fikk jeg 10 år. Min far var pastor der I 10 år, og vi bodde jo der under krigen. Og vi opplevde også den fryktelige tid med bombingen av Norsk Hydro. Og vi levde jo under en veldig spennende tid. Men kanskje allermest da fikk vi merke Guds omsorg. Og så fikk jeg møte menigheten og ungdomsmiljøet I evangeliehuset I Porsgrunn. Og det var også en helt utrolig flott veksttid med en nydelig menighet som sto sammen. Og så I tenårene videre flyttet vi til Tønsberg. Og der var jeg da fram til at jeg begynte som evangelist. Og I alle disse menighetene, må jeg nesten si, det var et samhold og en kjærlighet og en omsorg som har gjort at jeg har hatt veldig stor respekt for en lokal menighet. Så flott å høre. Jeg bare syns da, når jeg hørte dette, en pastor som reiser rundt og takker, da bare forsto jeg med ett hvor fin og ydmyk en mann du David Østby. Så det en ære å ha deg med her I programmet I dag. Og din sønn, han jo også lovsangspastor. Mange som kjenner David André Østby, han lovsangspastor, stemmer ikke det, I Philadelphia-kirken I Oslo? Ja, vi har, du kan si at familien har vært veldig spennende, fordi at alle barna, vi kan si hele vår familie, nå medlemmer I Philadelphia-kirken I Oslo. Der jo jeg var pastor av I 20 år. Og 3 av barnebarna engasjert der. Men aller mest har jo David André vært den som har kanskje vært den tydeligste. Og han, merkelig nok, han begynte med dette med sang og musikk. Vi visste ikke riktig hva slags tanke han hadde, men mor kjørte han til pianoundervisning, og han begynte å synge og spille, og plutselig så var han med I lovsangsteamet og leder, og I dag han nå da lovsangspastor, og han har jo produsert og gitt ut masse musikk, som nå oversatt mer og mer på engelsk, og har fått kontakt med Amerika, og etablerer seg med kontakter både I Sverige og USA og andre steder. Og stadig kommer det nye sanger, og dette jo en del også av vår familie. For jeg kan fortelle at min mor, hun var det jeg ville kalle en lapplisa. En som sang og spilte gitar, og hun kunne synge og gråte samtidig. Og det sies om henne at fru Østby vant flere for Jesus enn mannen. Med sin sang. Jeg vet ikke om jeg kan si det helt riktig, men det viser altså hvilken makt og kraft og velsignelse var nettopp I den enkle sangen som smitter videre. Og ikke minst David André har jo da liksom gitt uttrykk for det og gjør det fortsatt. Veldig herlig. David, vi skal snakke om din siste bok, I din hånd mine tider. Men aller først, hvor mange bøker har du gitt ut da? Du, jeg fikk et forslag en gang av min medpastor I Philadelphia. Så sa du, David, jeg skriver et godt råd. Du skal bruke småstundene du har ledig til å skrive. Så jeg har skrevet 20 bøker. Oi. De første 10 bøkene var mer eller mindre sånn til massespredning.
För jag var ju ledare av Ybra Media och vart år gav vi ut en bok och flera år gav jag då ut dessa böcker. Och så tänkte jag när jag var blivit pensionist, nu har jag inte någon mer en tjänste. Jo, alltså kommer Herren och minner mig och säger, nu ska du bruka pennen och skriva. Och med det har jag gett ut då 10 böcker på Hermon förlag. Och tillsammans har alla dessa böckerna blivit utgivna i 100 000 exemplarer. Så flott. Den sista boken nå är en uppsummering av hela min tjänste. Nämligen i din hand är mina tider. Allt det jag har upplevt, det har samlat sig i detta fantastiska löfte som är ett löfte som kung David har gett, som genom sitt liv fick lov till att se Guds hånd ledet. Och det är också knyttet samman med Jesu eget löfte. Jag är med dig alla dagar. Och så har jag då försökt att samla stoffet där i den sista boken, hvor Jesus Kristus är den stora idealen. Och runt det tema har jag släkt, vänner, familje och många spännande temar runt Jesu person. Och i centrum av det hela så Jesu Kristi kors. Och jag har en solid undervisning om jag vill inte veta något annat ibland än Jesus Kristus och han korsfästet. Amen. Och så avslutar jag boken med att bli gammal. Och ber om att du må få en värdig avslutning på livet. Så det är lite spännande. Helt fantastiskt att höra kort om din reise genom livet är det David Östby, och tusen hjärtligt tack för att du kunde vara med oss här på Mitt på dagen. Jag må bara en liten kort väg inom igen denna boken. Vi har visat den, framvisat den nu på skärmen. Så dere som har lust till att köpa den boken, den ligger här i webbshoppen till Vision Norge. Den är att få köpt till den nette sum av 349 kronor. David, denna skriften i din hand är mina dagar. Detta är en guldskrift, ser det ut till att vara. Fortell. Ja. Ja, det är lite morsamma här är att denna guldskriften berättar mig lite om det som jag önskat att se, att Guds ord är fantastiskt, och det som jag har på en speciell måte också med i boken, mitt bibelsyn. Jag tror nämligen på Bibelns budskap och jag tror på boken, bokens plats. Och den måste vi förstärka nu, för det visar sig att det är en svikt i mycket av detta med böcker och kristna böcker speciellt. Och jag har tänkt på det första Jesus gjorde när han begynte sin undervisning. Han sa, ge mig boken. Och så fick han Jesaja-boken och läste upp ifrån den. Så hans första preken var knyttet till en bibelbok. Och slik kan du se det sista som Johannes skriver, då han har sett sitt stora syn om himlen, så får han besked, skriv och sänd. Och så sänder han 7 brev till 7 menigheter. Och idag sitter vi med Johannes uppenbaring, ett fantastiskt bok. Så jag hoppas nog att denna boken som jag har gett ut nu kan få lite ben att gå på. Mm. För jag trenger lite hjälp för att få spretten. Mm. Och väldigt gott var det att jag fick lov till att snacka med dig nu. Mm. Och så tror jag att många vill se att boken har ett budskap. Mm. Och det är helt klart att den har, denna flotta boken, ett nästan ett livsverk från David Östby, i din hand är mina tider. Vi är svärt stolt av dig David Östby och din kone Laila. Dere framstår som ett fantastiskt gott förebilde på alla möjliga måter. Ydmyke och tacknämliga människor. Må Gud välsigne dere så mycket, och jag hade bara lyst till att lyse välsignelsen över dere sån i avslutningsfasen här. Må Herren välsigne dere och bevara dere.
Må Herren la sitt ansikt lyse over dere og være dere nådig. Må Herren løfte sitt åsyn på dere og gi dere fred. Hjertelig, hjertelig tusen takk for ditt store bidrag, må jeg si, til Kristen-Norge, til oss som kommer etter, og ja, bare tusen, tusen hjertelig takk for det forbilde dere og for at du kunne være med her i Midt på dagen i dag, David André Østby. Nei, David Østby, mine damer og herrer, David Østby. Og det som jeg tenkte vi skulle gjøre nå, David, det var at vi skal spille en sang av din sønn, derav denne lille ordfeilen fra min side. Så hvis vi kan gjøre dette nå etter dette intervjuet, så spiller vi den flotte sangen som din sønn, David André Østby, har laget, som heter «Alle dine dager», og så takker vi. Åh, takk og lov. Ja. Tusen takk skal du ha, det var veldig oppmuntrende. Flott altså. Herlig, David. Da takker vi så mye for deg og dere, og hilser Leila masse. Det skal jeg gjøre. Ha det godt da. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Ha det. Nydelig mann der, og en flott herrens tjener, David Østby, med sin kone. Og da spiller vi den sangen av hans sønn, David André Østby, «Alle dine dager». Vær så god. Og nydelig, velsignet være «Alle dine dager». Og det jeg vet om den sangen her, det at den laget i som en sånn konfirmasjonssang til en av sønnene til David André Østby, altså barnebarnet til David Østby. Så når han ene skulle konfirmeres, så lagde pappa denne sangen, og derav disse barnebildene. Så nydelig, alle dine dager. Vi vet at vi velsignet alle våre dager, og vi vet at han går med oss. Ikke sant, Pernille? Ja, det var veldig rørende. Mm. Ja. Du, det har vært en fantastisk fredag, og det fortsetter ut i helgen. Sammen med deg, Pernille, jeg vil bare bruke anledningen, benytte den til å ære deg. Jeg synes du en fantastisk, flott, ung, tydelig, bevisst kvinne som vet hva du vil. Og du kompromisser ikke med Gud. Nei, tusen takk, Liv, og like måte. Jeg elsker å ha deg som kollega, og du on fire, og så du veldig morsom. Så jeg gleder meg til å... Til en holy fest med deg i morgen. Ja, og dette en oppfordring til dere der hjemme. Ær hverandre, sett pris på hverandre, ja. Elsk hverandre. Vi skal til og med elske våre fiender. Men uansett, kom i morgen på lovsangsfesten. Vær med og lovpris Herren. Og så aller først så må vi jo trekke fra quizzen vi har hatt. Ja, vi må jo avsløre svaret også. Ja. Og riktig svar, hva var det Zacchaeus lovte å gi til de fattige etter han møtte Jesus? Og det var selvfølgelig halve formuen. Og vi har trukket en vinner, og det Karina fra Horten. Gratulerer til deg, du har vunnet denne herlige boken. Denne boken din, så nå Karina, nå kan du begynne å be farlige bønner. Kan enda ha gjort det i mange år allerede, men denne din. Hjertelige gratulasjoner til deg. Ja, vi nærmer oss jo slutten på en herlig sending. Vi gjør det. Det alltid så godt å starte helgen på denne måten, synes jeg. Så det herlig å få lov å være med seerne der hjemme og stå her i studio med deg. Og det en gave å få lov til å proklamere navnet Jesus ut på TV. Mm. Veldig gøy. Ja, det veldig gøy. Og da gjenstår det bare å ønske Guds velsignelse for dere alle der hjemme, og god velsignet helg. Midt på dagen.